Velkommen da, til første forelesning i 2040, funksjonell programmering. Velkommen til nytt semester. Jeg heter Erik Veldal. Til daglig så jeg på språkteknologigruppa, som del av denne seksjonen for maskinlæring. Vi sitter oppe i fjerde etasje på IFI. Jeg kommer til å gi dette emnet sammen med Ole Magnus Holter, som doktorgradsstipendiat ved Sirius-senteret på Happy IFI. Vi kommer til å dele forelesningene litt mellom oss. Men i dag da, så blir det en litt sånn myk intro til emnet. Vi skal snakke litt om digital undervisning, som det kommer til å være dette semesteret også, i dette emnet i hvert fall. Vi skal snakke litt om læreboka som vi skal bruke, og si litt sånn høynivå om hva vi kommer til å dekke i emnet i løpet av semesteret, hva dere skal forhåpentligvis lære for noe. Og så skal vi snakke litt om sånn praktisk informasjon om gruppeteamene, om gruppearbeid også, som vi kommer til å ha på obliggene. Vi skal snakke litt om obliggsystemet, og litt sånn praktiske detaljer. Jeg regner med å bare holde på rundt 45 minutter i dag, og så lenker vi til senere i presentasjonen her, men også fra emnesiden, så lenker vi til noen spillelister som det går an å da fortsette å se på når forelesningen ferdig i dag på YouTube. Jeg skal snakke litt mer om denne arbeidsdelingen her, mellom ulike sånne digitale formater vi kommer til å bruke. Så det blir altså digitale forelesninger dette semesteret her også. Nå har det jo blitt lempet på mange av koronarestriksjonene, så en del emner har jo nå gått over til fysisk undervisning, men at man lempet på restriksjonene, det skjedde jo først etter at undervisningskabalen var lagt, og tidspunktene for når de ulike emnene skulle gå som fastlagt. Så for mange av de litt større emnene, sånn som dette, så har det ikke vært mulig å finne auditorier som er ledige på de tidspunktene hvor vi kan få plass til alle sammen. Per i dag er det et sted mellom 250 og 300 studenter som er oppmeldt i emnet. Så forelesningene blir digitale i dette semesteret også, på samme måte som vi gjorde i fjor. Det blir en blanding av opptak som er gjort på forhånd, som er tilrettelagt til screencasts fra tidligere år, som vi lenker til på en egen YouTube-kanal for emnet. Og så blander vi det med da litt mer interaktive møter på Zoom, som kommer til å ha litt mer preg på ting som quizzer, kanskje litt live coding, spørsmål og svar, sesjoner, den type ting. Jeg skal si litt mer om det. Selve gruppeteamene, derimot, de vil bli gitt både fysisk og via Zoom. Så det blir tre grupper som gis fysisk på IFI, og så blir det to grupper som blir åpne for alle, som man kan følge på Zoom. Jeg skal si litt mer om detaljene rundt alt dette her. Så først forelesning da. Opplegget der fremover, det er jo litt annerledes i dag da. Begynner vi liksom i dag med i hvert fall en halv sånn regulær forelesning. Men fremover så kommer tanken til å være at man i forkant av forelesningene på disse torsdagene, på egenhånd skal se en sånn spilleliste med screencast, som vi lenker til en uke i forveien fra forelesningsplanen. Og så møtes vi da til disse sånn felles Zoom-sesjonene på torsdager. De kommer til å ligge på sånn rundt 45 minutter skal vi sikte på, kvart over to til tre. Der tanken er at alle har sett disse screencastene på forhånd, satt seg inn i stoffet som dekkes denne uka, og så blir det anledning til å liksom diskutere det og jobbe litt mer i dybden med det stoffet på de fellessamlingene. Og de fellessamlingene kommer vi ikke til å ta opp. Og noe av grunnen der er rett og slett at vi personvernshensyn egentlig ikke får lov til å legge ut opptak av Zoom-møter hvor det er mulig å høre folks stemme eller se folks navn, den type ting. Og litt fordi vi ønsker den interaktiviteten da, på de Zoom-møtene, så kommer vi da ikke til å ta opp det. Så folk kan føle seg trygge på at de kan stille spørsmål, komme med svar på spørsmål og den type ting, uten at det blir tatt opp og lagt ut noen sted.
I tillegg kan det også være et insentiv for å få folk til å faktisk møte opp på de fellessamlingene, som jo også er noe av det vi ønsker. Verdien av de møtene på torsdagene kommer jo til å ligge nettopp i det at, at dere også, alle studentene, deltar. Så da kommer vi til å ha, bruke Menti en del, Mentimeter, med vi bare prøver å begynne de torsdagene, tenker vi, med at man bare kan stille spørsmål som man måtte ha etter å ha lest i læreboka eller har sett disse screencastene anonymt, og så skal vi prøve å få svart på så mange av de som vi kan i løpet av sesjonen. Den som spør i chatten om når det er opptak nå, er det med navn og bilde til alle som har med kamera, eller hvordan funker det? Og der er det i utgangspunktet tanken at det er aktivert med bare sånn speak review, sånn at man bare ser den som snakker, som jo er meg. Så navn og bilde på andre skal ikke være med der. Ja, så det var litt opplegget for torsdagene. Som jeg sa, man kan stille spørsmål anonymt der også, så de som måtte være litt sånn også digitalt generte, så trenger man ikke nødvendigvis stille spørsmål i chatten eller sånn, hvor man kanskje ser navnet. Det går an å få stille spørsmål anonymt via de Menti, åpne spørsmål, tingene vi kommer til å kjøre. Ok, det blir litt opplegget for forelesningene. Allerede så ligger det nå lenka til spilleliste for neste uke på forelesningsplanen, og så ligger det også lenke til den spillelista som man gjerne kan fortsette å se i etterkant av dagens forelesning. Vi fortsetter å dekke stoff for denne første uka. Ok, tenkte å si litt mer i forhold til en introduksjon av hvem som er med i kurset. Så utover meg, Erik, så er det også med en annen hovedforeleser, som jeg sa, Ole Magnus. Og i tillegg på screencastene så kommer dere også til å høre en god del av stemmen til Stefan Øpen, som tidligere har vært med og gitt dette kurset flere ganger sammen med meg. Jeg har gitt dette emnet siden 2013, flere ganger alene, men også mange ganger sammen med Stefan. Stefan er nå blitt instituttleder, så han kommer ikke til å være med og kunne undervise dette semesteret, men på screencastene, som er liksom redigerte opptak fra tidligere, så vil dere fortsatt høre stemmen til Stefan på mange av opptakene. Det er en som spør i chatten privat her om Roger Antonsen ikke skulle være med. Han hadde ikke anledning til å bli med i emnet til slutt. Men så har vi også et lag av gruppelærere. Det er Mikk, Annika og Tiril og Thomas og Dan som kommer til å ha ansvaret for hver sine grupper. Så det blir 5 grupper. Og som dere ser så er det 2 av disse gruppene som er satt opp til å være digitale på Zoom. Gruppene til Thomas og Dan, gruppe 4 og gruppe 5. Og på de gruppene så er det anledning for alle til å møte opp. De er åpne. Foreløpig så er det sånn at gruppe 1, 2 og 3, de fysiske gruppene, de er det kun adgang til å gå på for de som er påmeldt i gruppene. Så beskjeden så langt fra studieadministrasjonen, jeg har postet en beskjed om dette her på semestersiden også, hvor det står litt mer detaljer, er at man foreløpig ikke har anledning til å bytte grupper, men at de håper å kanskje enten åpne opp for det, eller få på plass et eller annet system for å gjøre det i løpet av første halvdel av september. Så vi får håpe det blir noen muligheter for det i første omgang. Hvis de tidene ikke passer, så får man kanskje heller da bare møte opp på Zoom-gruppene. Dan er også sjefsgruppelærer. Det var liksom at han har litt sånn overordnet ansvar for gruppetime-gjennomføringen. Så gruppelærerne kommer også til å være med på rettingen, men vi har hjelp av flere rettere også. Anders, Thomas, Jørgen og Sheila kommer også til å være med som rettere i tillegg til gruppelærerne. Så det blir et stort lag av folk som kommer til å være med. Ok, opplegg for gruppetimene. Tenkte bare si litt sånn generelt om det. Så tanken er at ofte så vil det være litt sånn felles plenumsundervisning første halvdel kanskje av gruppetimen. Sånn tavleundervisning kanskje hvis man er i de fysiske gruppene, men ellers med skjermdeling eller noe på det digitale. Kanskje med litt live coding, den type ting, eller man kanskje har noen foreldre hvor man går gjennom, repeterer, går litt i dybden, fyller ut ting vi har snakket om på forelesningene.
Mens andre halvdel I større grad kommer til å være satt av til å jobbe på egen hånd og få hjelp til å jobbe med oppgaver. Enten med ting man har gått gjennom, eller ting fra ukesoppgavene som vi kommer til å poste via det GitHub-repet. Jeg skal si litt mer om det etterpå også. Eller med obliggende. I de ukene som hvor det rett før en obliggende levering, så kommer vi kanskje I større grad til å gi rom for det med selvstendig arbeid og direkte hjelp, da, siden det ofte mange som vil ha fullt fokus på å få ferdig obliggende. De første gruppetimene starter neste uke. Og temaet på de første gruppene blir sånn grunnleggende å komme I gang med programmering I Scheme, som det programmeringsspråket vi skal bruke, I en sånn programmeringsomgivelse som heter Dr. Racket, som det programmet som vi kommer til å bruke for å skrive Scheme I, som tilgjengelig ferdig installert på alle IFI-maskinene, og som man kan laste ned og installere på sin egen maskin. Altså mulig å jobbe med for eksempel Emacs som programmeringsomgivelse I stedet for Dr. Racket, for de som fortrolig med det. Og neste gruppetime, I tillegg til en gjennomgang av disse tingene, så blir også da mulighet til å jobbe med å få hjelp til den første innleveringen, som etter planen da, som dere finner på semestersiden, skal ut I morgen og ha frist om 2 uker. Jeg tipper jeg kommer til å legge ut den allerede rett etter forelesningen I dag. Litt mer om innleveringssystemet. Det konseptuelt, så sier vi at det 3 obligger I 2040. Men I praksis så det da 6 faktisk innleveringer, for vi har delt opp hver oblig I 2 deler. Så det 1 AB, 2 AB og 3 AB. Og på hver av disse delinnleveringene så kan man oppnå 10 poeng. Og for å bestå en gitt oblig, altså for eksempel 1 A pluss 1 B, så må man ha minst 12 poeng av 20 mulige poeng, riktig. Så man må altså ha oppnådd 60% av makspoengsum for å få godkjent obliggen. Og man nødt til å få godkjent alle obliggene for å være kvalifisert til å få gå opp til eksamen. Og innleveringsfristen litt siden vi har dette systemet, som litt imellom ukentlige obligger, og det systemet de som har kanskje bare 2-3 obligger I løpet av et semester, så gis det heller ikke utsatte frister, så innleveringsfristene utsettes kun I forbindelse med sykdom. Enten vi har egenmelding, hvor det standard 3 dager, eller lenger eventuelt hvis man har legeerklæring, og da må man I så fall søke om utsettelse via studieadministrasjonen. På obligfristene har vi lagt til kun fredager, så midnatt, annenhver fredag det som kommer til å være fristende. Videre så det sånn at den første obliggen, så innlevering 1A og 1B, må man løse individuelt. Mens for innleveringene I oblig 2 og oblig 3, så gir vi anledning til å jobbe I grupper. For de som ønsker det, så kan man være 2 eller opp til maks 3 studenter som jobber sammen. Men dersom man foretrekker å jobbe individuelt, som det jo noen som gjør, så det også fullt mulig å gjøre. Og til slutt da, så vil jeg bare nevne som en sånn ekstra insentiv til de som har konkurranseinstinkt av dere, at vi også har en sånn oblig-konkurranse, hvor de som samler inn flest poeng på alle oblig-innleveringene gjennom semesteret, de premieres med det som etter hvert har blitt en lang tradisjon, nemlig den såkalte rekursjons-T-skjorta. Så siden 2013 så har vi delt ut en sånn T-skjorte som gir en definisjon av hva rekursjon som trygt på brystet, derfor kaller vi den rekursjons-T-skjorta. Den har vi da delt ut til de som har fått flest poeng I obligen her i mange år nå. Ok, før jeg går videre, så spør I chatten om hvordan det blir mulig for å legge opp til å gi hjelp til alle. Hvis det mange som møter opp de digitale gruppene I forhold til kapasitet og sånn. Og der får vi nesten bare se han. Forhåpentligvis så vil ikke 250 eller 300 studenter gå på den samme gruppa, men at erfaringsmessig så det litt færre som, ikke så mange som møter opp på gruppene at det blir noen problem. Hvis det viser seg å bli et problem, så får vi se om vi kan få satt inn flere gruppelærere på hver av de digitale gruppene. Men det får vi se. Tanken jo at man mye vil jobbe litt
på egen hånd, sånn som i en vanlig gruppetime, og så hvis man kanskje trenger individuell hjelp, så er det mulig å da gå ut i liksom breakout rooms sammen med gruppelæreren i Zoom og få en til en oppfølging, for man kanskje kan dele skjermen sin og vise kode og sånne ting. Skulle det vise seg at det blir for mange som møter opp på gruppene, og for mange som faktisk trenger sånn en til en hjelp, til at det kan håndteres på en smidig måte, så får vi vurdere å sette inn flere gruppelærere på de digitale. Det får vi se. Hvor mange er det som får t-skjorta? Er det en av de kompetitive som har spurt om i en direkte melding? Er det kun den beste, eller type topp 10? Det kommer litt an på fordelingen av poeng, så hvis det er noen år, så har vi gitt ut til både første, andre og tredjeplassen. Dersom kanskje det bare er en på førsteplass, en på andreplass og en på tredjeplass. Noen år så har det kanskje vært 3-4 stykker som alle har fått like høy makspoengsum, som da har fått dele førsteplassen. Og da gir vi kun inn til de som er på første. Så det varierer litt ut fra hvordan poengfordelingen i teten fordeler seg da. Men ja, de som kommer på toppen. I forhold til sånn om kommunikasjon og hvordan man får hjelp og sånne ting, tenkte jeg bare å si litt om det. Så gruppeteamene, det er jo åpenbart et av de viktigste stedene man kan få hjelp hvis man sitter fast med ting, så det er noe man synes er vanskelig. Så er gruppelærerne er kjempeflinke, har tatt et emne selv og gjort det bra der og kan dette stoffet inn og ut. Så gå dit og spør, og så får man god hjelp. Man kan selvfølgelig også alltid stille spørsmål på diskusjonsforumet vårt, og vi kommer til å bruke GitHub, den issues-funksjonaliteten på GitHub, som diskusjonsforum. Så vi lenker til det fra semestersiden. Dere ser også lenka på foilen her. Jeg skal legge ut disse foilene etterpå på semestersiden i tillegg. Vi kommer til å bruke GitHub for distribusjon av obligtekster og etter hvert løsningsforslag, for stoff som brukes som grunnlag for gruppetimene, en rekke sånne ting. I tillegg kommer vi også til å bruke issues-funksjonaliteten på GitHub som diskusjonsforum. Og GitHub er en fin ting å lære seg som uansett. Det er på en måte et nyttig verktøy som er veldig mye brukt ellers også i programvareutvikling. I tillegg så har vi også en e-postadresse. Hvis det er noen som spør som ikke har funnet lenka på emnesiden ennå, den stresserer til diskusjonsforum på blant ressurslenkene nederst på semestersiden, så finner dere lenke til den. Bare noe som har skrevet i chatten. I tillegg til GitHub og det er muligheten for å stille spørsmål der, så har vi også en e-postliste som går til alle de som er involvert på fagsida, så alle gruppelærerne og meg og Ole Magnus. Som er adressen dere ser her, innen2040hjelp@ifi. Så hvis man har spørsmål som ikke egner seg for å poste på forumet, for eksempel mer personlige ting, eller hvis man ønsker å spørre om utsettelse, den type ting, så kan man henvende seg dit. Men hvis det er spørsmål av mer sånn ren faglig art, så er det alltid best å poste de på diskusjonsforumet, siden hvis man lurer på noe, så er det som regel sånn at det er veldig mange andre som lurer på det samme, og bare ikke har stilt spørsmål. Og svaret da kan liksom komme alle til gode. Og så blir vi også alltid veldig glad for om studentene selv også bidrar til å svare på hverandres spørsmål, eller komme med utfyllende kommentarer og den type ting. Og dere må også gjerne bruke det forumet til å poste ting som ikke engang er spørsmål, bare hvis dere har kommentarer til ting, hvis dere har kommet over et eller annet kult som dere vil dele med andre, så post gjerne der. Fint om det er som lav terskel for å bruke forumet. Det er en som spør i direkte melding her på chatten om det er skoleeksamen. Jeg har tenkt å si noe om det senere, men jeg måtte bare ta det med en gang for så vidt. En viktig spørsmål, sikkert mange lurer på, det er skoleeksamen. Så utgangspunktet er det satt opp til vanlig sånn 4-timers eksamen i Silurveien i dette emnet her. Ikke noe sånn
hjemmeeksamensordning. Så det vi glad for det fungerer mye bedre, synes vi, i denne type emner å ha ordinære skoleeksamen. Så det står det også mer om på semestersiden. Ok, litt mer i forhold til sånn kommunikasjon. Angående beskjeder, husk å følge med på semestersiden. Der poster vi beskjeder, ligger et par der allerede. Og også gjerne sjekke denne mine studier nettsida. Og jeg tror, jeg ikke helt sikker, men jeg tror det sånn at beskjedene vi poster på emnesiden, for de emnene du har oppmeldt i, at de også synlige der, men det jeg ikke helt sikker på. Kanskje noen kan opplyse meg om det i chatten eventuelt. Ja, det stemmer, den som skriver. Bra. Og så er det også alltid lurt å sjekke UiO-e-posten sin. Vi kommer ikke til å bruke den så mye, tror jeg, men det hender hvis det noen viktige beskjeder som det viktig at alle får med seg fort på kort varsel, kanskje, at vi sender noe dit. Så den kan også være lur å passe på å lese eller videre sende til hvilken en annen e-post man sjekker oftere. Ok, det var masse praktiske beskjeder. Da tenker vi også ta en liten pust og så heller snakke litt mer om det faglige, om hva det egentlig er vi skal snakke om i dette emnet, hva vi skal bruke tida på resten av semesteret. Og til å si litt mer om bare litt sånn bakgrunnen for emnet. Så 2040, det er kurskoden er relativt ny. Dette er vel tredje året vi kaller det inn 2040, og det går om høsten. Før het det INF 2810 og gikk om våren. Dette er et emne med lange tradisjoner, både ved Universitetet i Oslo og ved mange andre universiteter i verden. Så ved UiO så har dette emnet blitt undervist i ulike varianter i flere tiår. Selv tok jeg emnet på slutten av 90-tallet, da det het symbolsk programmering. Men da tok det emnet i forbindelse med et studieprogram som heter språk, logikk og informasjon. Så har det blitt fortsatt å bli gitt da, i litt ulike varianter opp igjennom. Det har det også blitt gjort på flere hundre andre universiteter rundt om i verden. Så det er et emne med lange tradisjoner, og det springer opprinnelig ut av et emne som ble gitt ved MIT tidlig på 80-tallet. Hvor liksom læringsmaterialet fra tidlig 80-tallet ga opphav til det som da ble læreboka Structure and Interpretation of Computer Program, som jeg skal si litt mer om etterpå. En del av, eller en av disse forelesningsrekkene fra 80-tallet, slik det ble gitt av lærebokforfatterne Abelson og Sussman, ligger ute på YouTube og er ganske morsomt å se på. Så om man kanskje ikke ser hele forelesningsrekka, så anbefaler jeg alle å ta en titt på noen av de. Jeg tenkte nå bare mens vi sitter sammen å se 2,5 minutt av den første forelesningen i denne forelesningsrekka slik det ble gitt av Abelson og Sussman. Hvor det Abelson da som gir denne første forelesningen. Skal vi se, skal jeg bare dele et annet program. Skal vi se. Så jeg at View her i Zoom sto på Gallery, ikke Speaker, selv om jeg hadde Speaker View, så da håper jeg at ikke alle andre har blitt med på opptaket så langt, sånn som det var en som faktisk spurte om i chatten i sted. Det får vi se. Skal vi se, skal jeg dele for folk som er. Skal vi se om vi klarer å få med lyd også fra YouTube. I'd like to welcome you to this course on computer science. Actually, that's a terrible way to start. Computer science is a terrible name for this business. First of all, it's not a science. It might be engineering, or it might be art. Or we'll actually see that computer, so-called science,
actually has a lot in common with magic. And we'll see that in this course. So it's not a science. It's also not really very much about computers. And it's not about computers in the same sense that physics is not really about particle accelerators. And biology is not really about microscopes and petri dishes. And it's not about computers in the same sense that geometry is not really about using surveying instruments. In fact, there's a lot of commonality between computer science and geometry. Geometry, first of all, is another subject with a lousy name. The name comes from Gaia, meaning the Earth, and Metron, meaning to measure. Geometry originally meant measuring the Earth or surveying. And the reason for that was that thousands of years ago, the Egyptian priesthood developed the rudiments of geometry in order to figure out how to restore the boundaries of fields that were destroyed in the annual flooding of the Nile. And to the Egyptians who did that, geometry really was the use of surveying instruments. Now, the reason that we think computer science is about computers is pretty much the same reason that the Egyptians thought geometry was about surveying instruments. And that is, when some field is just getting started and you don't really understand it very well, it's very easy to confuse the essence of what you're doing with the tools that you use. And indeed, on some absolute scale of things, we probably know less about the essence of computer science than the ancient Egyptians really knew about geometry. Ja, vise ord fra Abelson der. Skal vi se, skal jeg få tilbake foilene. Som andre ord, som man kanskje da merker med en gang, så litt sånn fokuset i den opprinnelige forelesningsrekka som kursmaterialet og så senere læreboka basert på, liksom på høynivå konsepter og begreper og teknikker. Og Abelson og Sussmann har en liksom morsom sånn, intellektuell og nysgjerrig sånn tilnærming til det å lære bort programmering, som gjør at denne boka læreboka, Structural Interpretation of Computer Programs, skiller seg litt ut fra mange andre lærebøker, og har blitt stående som en litt sånn klassiker, bauta innen informatikkfaget. Her ser vi da lærebokfotterne, to trivelige skruer, Sussmann og Abelson, siste man har så da nå møtt. Structure and Interpretation of Computer Programs, det en munnfull, så det vanlig å på engelsk ofte forkorte det til å si SICP, eller bare SICP. Jeg kommer stort sett til å bare si SICP når jeg refererer til læreboka. Og som jeg sa, dette også rukket å bli en av de store klassikerne innen informatikk. Første utgaven kom i 84. Vi skal bruke Cutting Edge-utgaven fra 1996. Som kanskje kan høres avskrekkende gammel ut for mange, men som da fortsatt brukes på en rekke universiteter i hele verden. Og hvordan kan denne boka fortsatt være relevant, det kanskje en del som tenker når man ser årstallet. Det kanskje lett å tenke at informatikk handler jo liksom om å hele tiden lære seg det nyeste nye av et eller annet programmeringsspråk eller noe sånt, men veldig mye av på en måte grunnlaget av det som programmering bygger på, det jo gamle innsikter. Selv innsikter og kunnskap som fra før datamaskiner ble funnet opp. Og denne boka en av de som prøvd å si det som står her, at den er gammel, ja, men ikke støvete, i noen forstand at den fortsatt relevant for mye av det vi gjør i dag. Og noe av grunnen at, skal vi se om jeg får tilbake mulighet for å klikke på forholdene her, sånn. At den har litt denne sånn tidløsheten ved seg da, som kjennetegner en klassiker. Den basert på dette programmeringsspråket Scheme, men det viktige med boka ikke å lære å programmere i språket Scheme, det bare at man trenger et eller annet verktøy til å jobbe med, for å gjøre ting litt konkret og pedagogisk, men fokuset ikke på liksom lavnivå detaljer ved et gitt språk eller ved syntaks, fokuset på å lære generelle teknikker for å skrive kode og for å kontrollere kompleksiteten
i et program. Her ser vi bildet av læreboka. SIGP, eller The Wizard Book, som den ofte kalles også. Hvis dere ser litt på nett, søker på Structure Interpretation of Computer Programs på nettet, så vil dere se at det finnes egentlig litt sånn kultus nærmest rundt denne boka på nett. Det er veldig mange som har et veldig sånn nært forhold til denne boka, og er liksom ekstrem som entusiaster og evangelister på vegne av denne SIGP-måten å lære seg å tenke på programmering. Så det er verdt å se litt hva som finnes på nett. Papirversjonen av boka får dere på Akademika. Jeg anbefaler egentlig alle å kjøpe papirboka. Det er en sånn bok som, altså denne boka er veldig fint skrevet, synes jeg, og er en bok som måtte er verdt å ha stående i hylla, altså etter at man er ferdig med emnet. Men det finnes også mange gratisversjoner av boka på nett, blant annet den offisielle HTML-versjonen fra MIT Press. I tillegg så finnes det flere andre, så det nettstedet jeg lenker til her, de har tilgjengeliggjort en rekke ulike PDF-versjoner av SIGP, som ble liksom distribuert som open source av MIT i første gang, sånn at folk står fritt til å lage nye versjoner av tilrettelegge boka fra andre plattformer. Så her finner man ulike versjoner tilpasset mobiltelefoner eller lesebrett og nettbrett og så videre. Det finnes også en interaktiv HTML-versjon av boka, der man kan kjøre kodeeksemplene som er i boka, få se svaret, eller modifisere de selv og endre på programmet. Og til neste år så kommer faktisk tredje utgaven av SIGP, da offisielt utgitt av MIT Press. Men det vil være en litt annen versjon, så det vil være en tilrettelegging av SIGP, hvor man viser kodeeksemplene i JavaScript i stedet for i SIGP. Ja, det at folk, og det finnes mange flere versjoner enn de som er listet her, så dette er bare noen av dem. Du vil også finne versjoner av SIGP for Clojure, for eksempel, en av de nyeste Lisp-dialektene. Så Scheme er da altså en dialekt av en sånn større familie av programmeringsspråk som heter Lisp. Og Clojure er en annen sånn Lisp-dialekt, som det også finnes folk som har tilrettelagt denne boka for. Og det finnes også noen som jobber med å lage Python-versjoner og sånt. Så, ja, som du skjønner, så er det finnes liksom mye sånn community-greier rundt denne boka da, på nett. Ok, det var litt om boka. Jeg skal si noe litt mer sånn høynivå om hva slags type konsepter og sånn vi kommer til å jobbe litt med og gå gjennom i emnet. Jeg skal bare se på noen av spørsmålene i chatten først. Så en som spør om vi kommer til å jobbe med funksjonell programmering, eller om kommer du til å gå på mer generelle ideer. Jeg skal si litt mer om det etterpå, faktisk. Jeg tror jeg venter litt med å svare på det. En som spør om sidetallene vil stemme overens på tvers av de ulike versjonene, og det kan jeg ikke gå god for. Det er noe godt mulig at sidene vil brekke annerledes og sånn på noen av de. Så når jeg oppgir sidetall, så er det først og fremst knyttet til den liksom offisielle versjonen. Men seksjon, oppgir stort sett ikke sidetall, men seksjonsnummer og kapittelnummerering og seksjonsnummerering og sånn, det vil jo være det samme. Så jeg tror ikke det vil være noe problem i seg selv. Skal vi se, så er det en som sier at de har problemer med nettet, om de kan finne denne samme oversikten på emnesiden. Jeg kommer til å legge ut disse foilene etter forelesningen i dag, så da vil dere kunne få tilgang på alle de lenkene. Ok, skal bare gå noe sånn veldig høynivå gjennom noen av sånne, gi noen sånne hovedknagger på ting vi skal snakke om gjennom semesteret. Og en ting vi kommer til å snakke veldig mye om, det er dette konseptet rekursjon. Så rekursjon er jo generelt da, dette med at man definerer noe i termer av seg selv. I konteksten av programmering så tenker vi da typisk på prosedyrer som er definert ved å referere til seg selv, altså prosedyrer som kaller på seg selv i sin egen prosedyrekropp. Det er sikkert mange av dere som har vært borte i tidligere, men det kommer vi til å skulle jobbe mye med, stort sett i hver forelesning, vil jeg tro,
i dette emnet, så det noe du kommer til å bli veldig fortrolig med, ulike måter å gjøre rekursjon på gjennom dette emnet. Det altså noe som grunnleggende innenfor funksjonell programmering. Prosedyrer som førsteklasses objekter, det altså et sånn viktig konsept eller prinsipp innenfor funksjonell programmering. Og dette legger vi det at vi tenker på prosedyrer som en datatype som sidestilt med andre datatyper i språket, sånn som symboler eller lister, tall og strenger og så videre. Så vi kan lagre de i datastrukturer, eller vi kan sende de inn som argumenter til prosedyrer, eller prosedyrene kan returnere andre prosedyrer som sin returverdi. Og de siste egenskapene her, at vi kan sende prosedyrer inn og ut av andre prosedyrer, det noe vi gjerne kaller for høyere ordens prosedyrer. Så dette også noe vi kommer til å jobbe mye med, som vi kommer til å bli fortrolig med. Objektorientering, det noe dere vel alle sammen har jobbet med tidligere. Vi skal jobbe med objektorientering i dette emnet også, men nok på en ganske annerledes måte enn dere har gjort før. Noen ganger tenker man kanskje på objektorientering som et eget sånn programmeringsparadigme i seg selv, som i motsetning til for eksempel funksjonell programmering. Det vi skal se på dette emnet at vi kan gjøre objektorientering via prosedyrer. Så vi skal se om vi kan bruke prosedyrer som noe som representerer da objektene våre, og at vi kan bruke en teknikk vi kaller innkapsling for å på en måte skjule eller gjøre sånne såkalte tilstandsvariabler private i disse prosedyrene våre. Vi kommer også til å jobbe mye med en teknikk som vi kaller for utsatt evaluering, som handler om at vi kan få kontroll over når en gitt blokk med kode eller et uttrykk i språket vårt skal evalueres. Og ved hjelp av det så kan vi implementere noen sånne artige datastrukturer som for eksempel strømmer, som lar oss ha da prinsipielt uendelige sekvenser av ting, der elementene i sekvensen først genereres når vi spør om dem eller når vi trenger dem. Parallelt med begrepet strømming ellers. Til slutt skal vi også jobbe en del med ting som har rømme å bryte ned litt skille mellom program på den ene siden, og så data på den andre siden. Så ofte tenker man gjerne på programmet som liksom det som kjøres, som utføres, og så er data, det er noe annet som programmet manipulerer og jobber på. Vi skal se mange eksempler på at vi kan tenke på data også som et program, og på program som data. Altså program kan tenkes å selv manipulere kildekode, for eksempel. Så vi skal jobbe med å bryte ned det skillet litt, og det er kanskje noe som spesielt enkelt og nærliggende å gjøre i språk basert på LISP, siden programkoden i LISP-språk uttrykkes i en av språkets innebygde datastrukturer, nemlig lister. Ok, alle disse tingene er kanskje litt vage nå, eller det er helt sikkert. Så tanken er ikke at dere skal skjønne alle disse tingene, og skjønne fullt ut hva det er jeg legger alt dette her nå, på at dere skal få en idé om ting vi kommer til å snakke om, og ting dere forhåpentligvis kommer til å forstå godt og være fortrolig med når vi er ferdige med semesteret. Ok, dette her gjelder i enda større grad kanskje for de punktene jeg skal gå innom nå, så alt jeg har sagt nå er egentlig ting som er kjennetegner litt sånn viktige egenskaper ved funksjonell programmering. Og skal fortsette å si litt mer om ting som kjennetegner funksjonell programmering her. Så kanskje i enda større grad kan virke litt sånn tåkete nå, hvor ikke dere har på en måte begynt å lære om det ennå, men hvor dere skal bare få en idé om hva dere vil forstå, forhåpentligvis bedre, når vi er ferdig med semesteret da. Så en viktig egenskap av funksjonell programmering, det er at når vi kaller det en prosedyre, så er det for å få tak i returverdien. Det er returverdien som prosedyren returnerer, som er på en måte grunnen til å kalle det en prosedyre. Det høres kanskje opplagt ut, men prosedyrer kan jo ofte gjøre andre ting enn å returnere en verdi, sånn som å ha sideeffekter eller bieffekter. Som kan bety at de endrer på tilstandsvariabler, som for eksempel verdien til en global variabel i programmet. Det vil være en såkalt sideeffekt. I ren funksjonell programmering så tenker vi at prosedyrene ikke har mulighet til å påvirke ekstern tilstand. Det er kun for å få returverdien de beregner at vi kaller det en prosedyr. Og motsatt,
Så det er også sånn at prosedyren er uavhengig av ekstern tilstand. Så hvis du kaller en rent funksjonell prosedyre med de samme argumentene flere ganger, så vil du alltid få det samme resultatet, fordi prosedyren er uavhengig av ekstern tilstand. Igjen, for eksempel verdien til en global variabel. Den vil ikke kunne påvirke hva som blir returverdien. Dette er litt i motsetning til da, ikke-funksjonell programmering, som man da ofte kaller for imperativ programmering. Disse egenskapene betyr også at semantikken til programmene blir veldig gjennomsiktige, for å si det liksom litt høytidelig, eller enkel å forstå. Da. Den forstand at semantikken til litt gitt uttrykk, den er ikke avhengig av når uttrykket evalueres, eller hvor i programmet det står. Og vi kan tenke oss prinsipielt at vi kunne erstattet et hvert funksjonskall med returverdien som den gir, uten at vi endrer semantikken til programmet. Og noen andre egenskaper som følger av alt dette da, er at ren funksjonell kode blir lettere å lese og vedlikeholde. Det blir også lettere å debugge programmene, fordi enkeltfunksjonene kan testes i isolasjon, fordi vi ikke har alle disse avhengighetene til andre tilstandsvariabler i programmet. Og det blir av samme grunn også enklere å parallelisere programmene, igjen fordi vi ikke har alle disse avhengighetene. Og på grunn av alt dette så er det også mange som da anser funksjonell kode for å være sikrere enn ikke-funksjonell kode. En som spør i chatten om hva som er forskjellen på en prosedyre og en funksjon, og det er et konsept vi kommer til å snakke mer om i senere forelesninger, men kort sagt så kan vi her si at vi forbeholder termen funksjon til sånn matematiske funksjoner, mens en prosedyre vil være en konkret implementasjon av den funksjonen. Ja. Hvis ikke det var klart, så kommer vi til å bruke mer tid på å utdype nettopp den forskjellen mellom prosedyr og funksjon utover i semesteret. Som et siste punkt her, så også nevne at man skriver et program med sånn funksjonell tilnærming, så bruker vi da typisk enkeltfunksjoner som byggeklossene i programmet vårt for å sette sammen mer komplekse funksjoner igjen, noe som legger litt sånn til rette for en sånn bottom-up-tilnærming til å programmere, og som gjør at man får veldig modulære programmer. Som i seg selv også er, gjør det enklere ofte å bare skrive de, men i hvert fall også å vedlikeholde og ikke minst å lese programmene. Til slutt så er det punktet som jeg nevnte litt på forrige forhold også, det med at vi kan tenke på prosedyrer som data. At vi bryter ned litt det skille mellom prosedyrer på den ene siden, eller program på den ene siden, og kode på den andre siden. Ikke minst bare ved et så enkelt eksempel som dette med høyreordens prosedyrer som vi snakket om, at prosedyrer selv kan være input-argument eller returverdi for en prosedyre. Ok, litt noen ord om det punktet som en spurte om i chatten litt tidligere her, i forhold til fokuset på liksom, ren funksjonell programmering. Det er sånn at verken læreboka, SIGP, eller dette emnet 2040 har som mål å på en måte forfekte at det er kun liksom, rendyrka funksjonell programmering som er det eneste riktige. Og vi kommer ikke til å holde oss til ren funksjonell programmering i dette emnet en gang. Så navnet funksjonell programmering stammer jo litt også fra behovet for å differensiere emnet fra andre IFI-emner. Når det er sagt, så er det funksjonelle paradigmet som absolutt er det viktigste i dette emnet, men vi kommer til å også se eksempler på bruk av ikke-funksjonell kode. Og ofte så er det nettopp da, når man får den kontrasten, at folk, når vi begynner å se på, når vi bryter med ikke-funksjonell kode, så første halvdel emnet, så kommer vi til å holde oss til ren funksjonell programmering. Og så plutselig så skal vi begynne å ødelegge det litt med å besudle det med ikke-funksjonell kode, og det er ofte først da det blir liksom helt klart for mange hva det egentlig er som kjennetegner nettopp det funksjonelle, i det man får den kontrasten og ser hvilke konsekvenser det får når man plutselig tillater ikke-funksjonell kode. Så for å forstå det funksjonelle, så tror jeg det er viktig å nettopp ha med litt av det ikke-funksjonelle også.
sånn kommer i hvert fall til å være i dette emnet, sånn at man bare er advart om det på forhånd, i tilfelle man er disponert for å bli irritert dersom det skal vise seg at dette emnet ikke utelukkende holder seg til ren funksjonell kode. Så Scheme i seg selv er heller ikke et rent funksjonell språk. Det inneholder som støtte for såkalt det som gjerne kalles destruktive operasjoner, eller muterbare data. Begge to er kanskje termer som høres veldig dramatiske ut, hvis ikke man har vært borte i det før. Så destruktive operasjoner skal vi snakke mye om senere i semesteret. Det er altså operasjoner som tillater sånne tilstandsendringer, som vi ikke tillater i ren funksjonell kode. Muterbare data, vil si datastrukturer der man får anledning til å endre på hvilke verdier som er lagret i en gitt datastruktur. Så ved at Scheme tillater dette, så er det på definisjon et såkalt sånn multiparadigmespråk, da, hvor man kan skrive rent funksjonelt, men det er også mulig å bryte med det. Så poenget er ikke at liksom det ene eller andre paradigmet alltid er bedre, men at man blir en bedre programmerer ved å kjenne til og beherske flere ulike måter å tenke på hva programmering er. Ok, nærmer oss tid for at jeg hadde tenkt å runde av. Bare si mot slutten her at spillelista for både for uke 1, altså denne uka, ligger allerede tilgjengelig, lenka til fra forelesningsplanen. Også for neste uke ligger ute, og vi kommer til å fortsette å da legge ut lenke til ny spilleliste en uke i forveien, så at man får anledning til å få sett det innen man møter til disse fellesmøtene på torsdagen. Og resten av spillelista for uke 1 er dedikert til å gi en mer sånn introduksjon til da denne Scheme-dialekten av Lisp. Forklare litt historisk hva det er for noe. Lisp er i likhet med læreboka og mange av disse konseptene vi skal snakke om i dette emnet. Noe som har lange tradisjoner, er en gammel klassiker. Lisp ble som funnet opp, kan vi si, eller oppdaget, som noen også sier, på midten av 50-tallet. Så det er også et språk med lange tradisjoner. Så vi snakker litt om det, og så gis det en kort intro til liksom grunnleggende bruk av Scheme. Scheme er et språk som har veldig enkel syntaks og semantikk, så det er veldig lett å komme i gang med å skrive basic Scheme-kode. Scheme er et språk som er veldig nedstrippet, det er veldig lite som er innebygd. Det er ikke masse biblioteker vi kan støtte oss på og bare importere det som i Python, og så er det meste av jobben vår gjort. I Scheme så kommer vi til å måtte bygge det aller meste opp fra grunnen selv. Så det er også noe av intensjonen med designet bak Scheme, at det skulle være et nedstrippet språk som lar oss liksom jobbe med nettopp disse grunnleggende tingene. Så den som spør i chatten, skal vi ha sett spilliste 2 inn neste torsdag? Og ja, det er tanken. Så spilliste 1, den er tanken at man kan fortsette å se nå, gjerne umiddelbart etter når vi gir oss nå, etter denne forelesningen. Mens i ukene som kommer, så er tanken at dere ser da spillelista for den uka i forkant. Så spillelista for uke 2, det er tanken at det er fint om dere har sett innen neste torsdag. Så bra, da tror jeg vi skal gi oss der for i dag. Og så håper jeg ser så mange som mulig av dere til fellessamlingen neste torsdag. Ha det godt!